Jeg må ikke nevne tror vi et poeng. Det hvis du eter breie som Jesus, hvis du eter det som til at du eter i han, så du en avgoda tilbjær. Tja tøymen som har et i han, av sonnen, og i andanen, tja tøymen som øye han, ta i teg eta breie vi herrens bor, ta eta det ikke han. De har jo langt tidsi mot jo, de øye han jo, de har et i han. Jesus eter du atlan, øyna fyr. Jeg ender det ikke. Jesus eter du atlan, øyna fyr, ta i du blir frelstur. At han har det, så kommer du til hansara, og du minnes hansara offer som du hørte om og trus du av. Du frøyest i det. Det det som Herrens bor til at minnast hansara offer, at fagna tog. Vi har en ekk om det at utrøtt av fagnaver ditt og fagnaver datt. Det det som vi gjør ved Herrens bor, vi fagna hansara offer. Og vi minnast at han gav seg og at i øye han gjør dette til mine endurminningar. Vi eter ikke Jesus. Trust du tog at nu eter du han, så du en avgoda tilbjær. Kanskje du frelstur. Jeg vet som frelst, som jeg trykker og vet at frelst, men de tryggvasen her, det tog at de blandar sannan kristendom saman vi sakramentalismo, som ikke sannan kristendommer i vår høver. Sannan kristendommer ikke sakramentalistiskur. Han andaligur. Han har vidt han opprystna og livande Herre Jesus Krista gjerra og anda hansara. Han ikke gandur. Han ikke kannibalisma. Til det som transsubstansiasjon til kannibalisma. Ta tryggva tog at Jesu likan kommer fysisk ned ut av brei her nu Jesus og drekja hansara blei fysisk. Nu blir jeg velsigna og styrstur av tog. Ja, nu har vi etum en god. Hatt det som katolikkane lærda. Og hatt det spøkjer inn i lutherske kyrkjen i Øysne. Og nekve lutheranar som ikke kjenner tryggvasen her. Hatt det kolsvarstur, midalderligur, høyendømmer. Hatt det høyendømmer. Hatt det ikke sannur kristendømmer i vrøver. Nei, vi fagna, vi gjør dette til Jesu endurminningar. Vi gjør dette til endurminning om han. Om han, personliga, om meg, sier han. Det som jeg vil trusta der, trusta ned ut i en og en affær, eller sier der, forteller der det hva man skal sige. Det dette her. Gjør hetta til munnar til endurminningar om meg. Ja. 4 Korinther 11. Til jeg har finnet fra Herren og til som øyne handa i tikkun, at Herren Jesus ta som nått, og hver han var sviken, tog brei. Og da han vårt tøtjer, breit han til og sier, «Tætje, ete, hette lika mot som bråte for tikkun, hette gjerri og endurminning om meg.» Han sier hette lika mot, men det ikke hans fysiska lika. Det det ikke. Vi det ikke hans fysiska lika. Men hette lika mot, hette omboer lika mot. Jeg får djeva meg, det som Jesus sier. Og han gav seg så det etter. Tar tog han ta. Det vil si hette omboer lika, man sier. Men Jesus sier også, jeg det ditt nær.
Han er ikke en fysisk dyr, er i hyren, han og tidligere seier, vi seier, Jesus en seierhyre? Nå, det er symbolst, og det er det samme som det er, og vi breien og vunnen til symbolst han. Tog sier han Jerry hetta Jerry i endurminning meg. Det er det som er. Det måtte jeg si at det er enda fyrir det. Bra, du kan nevne det fyrir deg. Gjør så vel.